Nå jeg på Nytorvet. Tenk hvor flott det kunne blitt her. Masse liv og røre med 1000 studenter. Hvis vi hadde fortell å etablere en kunnskapskulturpark her på Vestsida. Kongsberg Arbeiderparti har sagt ja til å utrede en kunnskapskulturpark, blant annet fordi IBU har ønsket å flytte ifra Raumyr. Så det også viktig for oss å få til liv og røre i sentrum, skape kulturarenaer, læringsarenaer. Og da kvartalet bak her, pluss gamle meieribygget og området ned mot Hyttegata, det kunne blitt et kjempespennende område for en ny kunnskapskulturpark i sentrum. Nå jeg i Haltbykjerndalen. Her det også god plass til å lokalisere en ny høyskole, ikke minst da vi får en ny 134 om få år. Det kunne bli deler av en kunnskapskulturpark med utvikling av Tinius kinoområdet, gjerne med de videregående skolene. En ny bruforbindelse over Lågen, så ville det bli et kjempespennende konsept som virkelig ville løfte hele sentrum, men spesielt her på Vestsida. Kongsberg Arbeiderparti har sagt ja til å utrede en kunnskapskulturpark i sentrum. Vi har Vestsida som vårt første alternativ, og enten oppe på Nytorvet eller her, kan virkelig være med å løfte denne bydelen.